1,3 millioner nordmenn, 35% av alle over 16 år, lever i hovedsak av trygd. Uføretrygdede utgjør 24,5% av de trygdede. Vil Norge ha problemer med å opprettholde og videreføre velferdsstaten? Med forsterket eldrebølge, fortsatt økning i antall uføretrygdede og høy arbeidsløshet blant de unge? Absolutt. De neste 20-30 årene vil det bli en test på om Norge får til å gjøre de omstillinger som er nødvendige for å opprettholde nivået på velferdsgodene. En behøver ikke være spåmann for å forutsi at vi i fremtiden trenger meget dyktige politikere med særlige anlegg og evner for avansert konfliktløsning.